Smøla golfklubb har nå svinga køllene i 10 år, men interessen er litt lavere enn det var når klubben ble starta. Banen blir ikke brukt så mye så fær, og økonomien blir satt på prøve. Dermed må det tenkes nytt. Smøla aktivitetspark er nå navnet på anlegget, og kan i tillegg til vanlig golf tilby noe som kalles for frisbeegolf og fotballgolf. Nordvestnytt sjekker ut hva som nå skjer i Smøla aktivitetspark, og hva som det nå er mulig å være med på i Dyrnesdalen. Det er sånn at golfbanen, som vi har drevet nå i en 10 års tid, den er litt tungdrevet for tida. Det er litt for lite spillere. Og det koster mye, og det er mye arbeid for å holde banen ved like. Og derfor har Nils da prøvd å få litt mer aktivitet på banen. Han har fått laget noe som kalles for fotballgolf, og noe som kalles frisbeegolf. Og han kaller hele systemet da for Smøla aktivitetspark. Det er åpent for alle, gammel og ung. Alle som har interesse for litt frisk luft, kan komme og bruke banen. Og da kan de møte opp i golfhuset som ligger på Dyrnes, og hente seg utstyr. Der er det både frisbeer og fotballer som ligger klar, sammen med scorekort da, som en kan føre poeng på. I dag er det jomfruturen med Smøla ungdomsskole. Det er 7 elever som går på friluftsliv, som har lyst til å prøve banen. Og nå spiller de frisbee for første gang. Det ser ut som det fenger dem.